Ja, velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg prate om sko. Ja, når du er ute og går gjeng på tur, så er det jo nødvendig å ha med seg sko, selvfølgelig. Du må jo føle at du kan gå trygt uten å skade føttene dine. Jeg tenkte jeg skulle bare gå gjennom noen forskjellige typer skotypene som er vanlige å bruke på tur. Og prate litt om fordeler og ulemper med de enkelte, og når du kan bruke dem, og når du bør la være å bruke det. Første skotypen jeg vil prate om er da en støvel, gummistøvel. Dette er en gummistøvel med neopren. Neopren puster litt bedre enn vanlig, eller oppleves ikke være så klamme da, som gummistøvler for øvrig. Men du kan se at de kan være litt sånn. Du kan få sår. Dette er et overfladisk sår, så det er ikke noe som går gjennom. Men i alle fall, denne her er da vanntett. Og velegna, der det er skikkelig grisete ute, når det er gjørmete, når det er høy grad av fuktighet, da er det støvel som er i hvert fall et veldig godt valg å bruke. Du trenger ikke å vedlikeholde det særlig. Du må vaske dem og sånt etterpå selvfølgelig, men du trenger ikke å pusse dem og holde dem på særlig vedlikehold. Enkelte rågummistøvler bør du smøre inn med krem, men de fleste gummistøvlene klarer seg forholdsvis neglisjert forhold egentlig. Altså, de trenger ikke så mye oppmerksomhet. Så det er fordelen med gummistøvler. Minuset er det at du blir klam. Selv disse her som puster ganske bra, så blir du klam i. Og hvis du har noen som svetter mye på føttene, så er det ganske ubehagelig etter hvert. Du blir automatisk også ganske kald på føttene. Det finnes vinterstøvler som er fora, der du kan ta ut innerstøvler og litt sånne ting. Og det er klart en fordel, men det nytter ikke å gå med det på sommerstid da. En annen ting som er typisk for gummistøvler, er at de har veldig dårlig støtte for ankelen. Her er faktisk ikke den verste, og jeg føler at denne er forholdsvis stabil, men likevel ikke så stabil som du får på en kraftig lærstøvel. Har med en typisk, på mange måter en typisk modell for en fjellstøvel. Dette er riktig nok en bredstøvel, det vil si at den er ekstra stiv, og har innfestingsmulighet her og fremme for stegjern. Denne her er da sydd i ett stykke lær, som er da med unntak av bak her og i øvre del av pløsa. Resten er ett stykke lær. Det betyr at den her tåler mye fuktighet. Den her er i tillegg uten bruk av membran, så det er kun lær som holder deg tørr. Men med riktig vedlikehold så er den her helt topp å bruke, og du holder deg ganske tørr på beina i og med at han puster veldig bra. Den gir akkurat støtte rett over ankelen, så at han gir støtte når du skal gå på sti, for på sti så er det fort gjort at det er ujevnheter som gjør at du kan, hvis du er litt uoppmerksom, så kan du rett og slett tråkke over. Og denne vil da hjelpe, da vil belastningen komme litt høyere oppe. Det kan gå utover kne, men der har du ofte litt sterkere muskler. Så en sånn type høgde på støvel kan være fin å bruke. Minuset er det at så fort det er masse vegetasjon, så vil det bli fullt av bøss og bråter ned her, så du bør bruke gamasjer selv på sommerstid. Og da må du ha med gamasjer som tåler å bruke sommerstid. Det krever også en god del vedlikehold. Dette er såkalt nubuck. Det vil si at læret her egentlig så er det da snudd lær. Det er egentlig den som innsida ellers er her ut. Ser kanskje litt finere ut og litt sånne ting, men det er en del mer vedlikehold ved det. Men de kan også pusses som vanlige støvler og få en blank overflate uten at det er et problem. Skal du gå i myr og fuktig terreng, så er det vanskelig. Så går du krysse bekker og sånt og gå, så kan det ikke være høyere vann her, og myra kan ikke være djupere enn som så, og så videre. Ellers så blir det våt. Det er minuset med den høyden her. Men skal du hovedsakelig gå på sti,
spesielt merket stier som turistforeningen og andre har, så det jo vanligvis tatt høyde for den slags, så at da disse her perfekte. Da blir du ikke spesielt klam på beina og litt sånne ting. Det og forholdsvis lette. Denne modellen her, i og med at det en solid brestøvel, så den ikke så lett. Men vanligvis støvler disse her modellene her vil være forholdsvis lette. Jeg kan ta og vise en annen type lignende støvel. Samme høgde, men veldig lett utgave. Sikkert halvparten i vekt sammenlignet med andre. Dette her da en støvel som har veldig mange lærstykker som sydd sammen. Det betyr at du får veldig mange sømmer og potensielt mange svake punkter på den her. Det vil si at sømmene kan ryke, og det vil være punkter som fuktighet kan trenge inn. Det minuset med slik type konstruksjon. Men det finnes mange typer støvler som har en mellomting mellom den brestøvelen der du har bare ett stykke lær, og så her der du har mange stykker lær. Den her ser jo veldig sånn teknisk ut, og kan liksom tyde på at ja, det her veldig gjennomtenkt og sånt noe, men i praksis det faktisk en ganske ja, vanligvis så varer de ikke så veldig lenge, sånne støvler som dette her. Rett og slett for at det blir fort ødelagt sømmer. Ja, jeg ser allerede her at sømmen ødelagt. Bare så der. Og sånt noe, så det her egentlig ikke så veldig godt egnet, spesielt når du kommer i steinet terreng, der steiner kan kutte opp sømmer og slikt noe, eller kvister for den saks skyld, så vil det her være en utfordring. Men de lette. Det her riktig nok en Gore-Tex-variant, men denne Gore-Texen tåler ikke all verdens, så vi blir båt på beina med å bruke disse her. Men kanskje du heller vil fokusere på å ha lette sko, framfor å ha tørre sko. Da kan det her være et greit alternativ. Og noen som utenfor sti vil da foretrekke en slik type sko som dette her, som da en typisk såkalt jaktstøvel. Relativt få stykker lær her også. Nedre delen her ett stykke lær, og så det gummiforsterking opp langs sidene i tillegg, slik at den skal holde seg tørr. Den her, har påsydd pløse, så der her søm helt ned, og så det sømmer på baksida og oppover skaftet. Men den her såpass høy at den kan du krysse bekker med uten at du nødvendigvis trenger å bli våt, men og du kan gå lenge i myr, men her uten å bli våt. I tillegg så denne her sånn typisk sånn Gore-Tex-sak, så sant du ikke fær barnåler og grus og sånne ting inne i skoen som punkterer denne Gore-Texen, så vil den holde forholdsvis lenge. Men det kan skje. Så vær klar over det. Det med at du har ett stykke lær her ganske viktig egentlig. Her har jeg en eldre turstøvel, der vi har da en konstruksjon der du har påsydd materiale her. Den egentlig lik konstruksjonen egentlig lik den type sko som kjent fra militæret, og som ganske svak i forhold til sømmer. Her ser vi at sømmen har ryket, her har sømmen ryket og så videre. Når det så mye sømmer som det på disse skoene her, så har det lett for å bli ødelagte sømmer. Her har du rekt nok på denne skoen her, har det rekt nok vært en gummiforsterking, men denne skoen her gjennombruket. Så den har etter hvert raknet nå, og så i tillegg så begynner gummien å gå i oppløsning, ser jeg. Så den jo ikke all verdens. I tillegg så har Gore-Texen inni skoen nå blitt slitet ut da. Men den for at det langvarig bruk selvfølgelig. Så det sko varer jo ikke evig. Men du må selv velge om når du ønsker å bytte den ut. Men når det mange sømmer som dårlige her, så bør den i hvert fall fikse på de sømmene. Prøve å få tak i en skomaker, sende inn eventuelt til fabrikken og få det fikset der. Og hvis, en annen ting også, hvis allerede på en av første turene så lekker skoen, så det enten fordi at du har kjøpt en sko som ikke i lær, men kanskje i stoff. Da skal det ingenting for å punktere Gore-Texen. Men det en lærstøvel, der det ikke noen stoff som kan skarpe ting som barnåler slik kan trenge gjennom, så det jo
ingen grunn til å forvente at ikke Gore-Tex skal helle ganske lenge med normal bruk. Men det er klart, det blir masse gnissinger inni her, og det vil slite på sånne membraner som Gore-Tex og Dignas. Det her er altså da en høgstøvel, beregnet på jakt og den slags. Hvis du er på langtur, overnattingstur, og har kommet fram til leiren der du vil være, så er det jo naturlig å få av seg disse skoene, slik at noen kan tørke og føttene dine kan få litt mer luft. Og da vil jeg anbefale at du har med egne såkalte campsko i sekken. En moderne klassiker der er jo da Crocs. Tåler ganske mye bruk, veger veldig, veldig lite, men tar en del plass i sekken. Det er vel egentlig eneste min som mer om. Men de er fine, kan trygt brukes i kano og slike ting, i og med at fuktighet betyr ingenting i disse her, ikke sant? Og vi gir en veldig god beskyttelse for føttene dine i campområdet, og det er god lufting i dem i tillegg, slik at føttene dine får puste. Så her kan du gå uten sokker i den når du er da i camp. Eller du kan ta på nye tørre sokker for den slags hvis du ønsker det. Alternativet er selvfølgelig sandaler, som er veldig luftige, tar liten plass i sekken, og som da gir det nødvendige støtta du trenger for å kunne gå rundt i camp uten å være redd for å tråkke på skarpe ting. Så det er et alternativ. På dagsturer du ikke har så veldig tørre stier, mye grusveger og sånne ting, og ikke alt for mye Breithold, så kan du også bruke joggesko av en turmodell. Ofte er disse her da satt opp enten som veldig luftige versjoner, som fuktigheten kan komme forholdsvis fort inn, men den går fort ut igjen også, eller med en eller annen form for membran. Disse er ofte litt mer robuste enn andre typer joggesko. Men du bør sterkt anbefale, hvis du skal ha litt robuste ting i hvert fall, å vurdere lærsko. Sko i stoff har en tendens til å rakne ganske fort, så det vil jeg ikke anbefale. Jeg har på meg sko her nå, og her ser vi at stoffet allerede begynner å rakne. Den her har vel da sikkert kanskje 60 brukerdøgn før den begynner å rakne da. Disse her kan selvfølgelig brukes i camp hvis du ønsker å bære på disse her, men de er litt tyngre da enn de to andre alternativene. Men man tager hva man haver. Så det var kort og gærlig om sko. Jeg kommer til å lage mer turtips rundt sko senere, med skopuss, vedlikehold og eventuelle triks i forhold til hvordan du skal, eller bør, snøre skoene dine. Så da kommer jeg tilbake til det senere. Hvis du synes det tipset her var ok, så anbefaler jeg deg å like videoen og del den gjerne med andre. Og hvis du ønsker å følge med på turtipsene som jeg kommer med, så er det bare å abonnere på kanalen, så vil du få å trykke på den bjella, så vil du i tillegg få melding hver gang jeg har lagt ut en ny video. Takk for meg i dag, og god tur!